Da slår vi opp på side 233 i kompendiet og skal se på sentralgrenseteoremet. Sentralgrenseteoremet er et sentralt teorem. Teoremet er altså en læresetning innen matematisk statistikk og sannsynlighetsteori. Teoremet sier at summen av uavhengige og identisk fordelte stokastiske variabler, uansett om det er diskret eller kontinuerlig, går mot en normalfordeling når antallet stokastiske variabler går mot uendelig. Vi skal skrive opp det her i bare en reproduksjon av det siste læresetninga vi så på i forrige time. Det betyr at hvis vi starter ut sånn her med noen veldig få målinger, så tar vi litt flere målinger, og så tar vi enda flere målinger, og så tar vi veldig mange målinger. Da ser du at da blir dette her nærmere og nærmere en normalfordeling. Så hvis du ser her at når vi har da, for eksempel her, så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Her har du for eksempel x1 pluss x2 pluss x3 pluss x4 pluss x5. Og så har du her nå, har du sikkert x1 pluss x2 pluss veldig mange flere. Og så her har du x1 pluss x2 pluss enda flere xm da. Og da ser vi det at i starten så er det bare hultet til bultet, litt her og litt opp ned og sånne ting. Litt opp og litt ned. Man ser at når vi får mange nok, så ser du at det er de nærmer seg mer og mer en sånn fordeling. Her er det ganske langt unna, ser vi, at den normalfordelingen er. Her er en del avvik, fordi at det er ikke nok antall variabler. Og det er det sentralgrenseteoremet dreier seg om. Så vil jeg at vi skal tenke på følgende ting. Altså, at hvis vi nå har at summen x, vi skal bare kladde litt på siden her før vi starter. Er dere enige at summen x er lik x1 pluss x2 pluss, og så det her, opp til xn. Vi skal fortsette i den stilen der, og se hva summen av stokastiske variabler er. Så skal jeg gjøre en liten ting. Hvis vi nå tar og deler den der på n, der n er antall stokastiske variabler. Og så tar jeg og deler den der på n. Da har jeg bare delt venstre og høyre side på n. Enig? Hva skal vi kalle den størrelsen der? For det er jo, hvis x'en er for eksempel høyden deres, så skal jeg regne ut gjennomsnittshøyden. Hva er det jeg gjør da? Jo, da summerer jeg alle høydene til alle n personene. Hvor mange var det vi var her? 45 var det det? Som jeg møtte opp i dag. Så da er n lik 45. Så vi har et eksempel. N lik 45. Det er altså så mange studenter som møtte opp i dag. Og hvis jeg skal ta gjennomsnittshøyden, så måler jeg alle høydene til alle, alle 45 studentene og deler på 45. Hva er det de får da? Det kaller x bar, som er lik gjennomsnitt. Altså det her er da bare lik x bar, og det her da er bare gjennomsnittet. Så det som er hovedpoenget med dette, det å se på en sum av stokastiske variabler, er på en måte ekvivalent med å se på gjennomsnittet. For da er det eneste jeg har gjort, er å dele på n på begge sider. Så nå skal vi se på et eksempel, der det dreier seg om å se på gjennomsnittet, og vi ser nå på terninga. Så alle slår opp på side 234, og vi skal se på at vi skal begynne å kaste terninga. Det er det vi skal se på nå. Og nå bare følger jeg den her slavisk. N stykk terninga, sentralgrensesetninga. I dette teoremet skal vi se på terningkast med flere terninger. Vi definerer, og da starter jeg her, n. Her ligger hashtag da, er antall terninger. Og x er x-bar. Når vi setter en streken over, så betyr det at da mener vi snittet. X er da i gjennomsnittet av antall øyne vi får når vi tar kast med terninger. Gjennomsnitt. Snitt av hashtag antall øyne. Det er de viktige variablene våre. N, antall forsøk, og x, som er stokastiske variabler, som er gjennomsnitt. Da starter jeg med ett forsøk, og så går jeg til, med bare én terning, og så to terninger, og så tre terninger, og så videre. Så la meg starte med én. Én terning. Skal vi se, kanskje det blir litt stort, så jeg prøver å få litt mer på siden. Der ser du hvor det er. Så starter vi med forsøk. Oi, sånn. N lik 1. Dette betyr kun 1 terning. Og da er spørsmålet, hva er vekta til
vektfordelingen til gjennomsnittet. Så hvis vi tar og tenker nå den her, altså når det bare en terning, da det enkelt, for da det jo gjennomsnittet det samme som det vi får. Så da det ikke så farlig å snakke om gjennomsnitt da, men hvis det flere terninger, så det interessant å snakke om gjennomsnitt. Men vi snakker om x var lik lille x som det her, og så vi her gjennomsnittet. Og da ser vi at gjennomsnittet, det kan da for eksempel være en terning, en øyne, to øyne, tre øyne, fire øyne, fem øyne og seks øyne. Og da spørsmålet, hva sannsynlighet for at gjennomsnittet, eller det blir jo bare en terning, så det ikke så mye å snakke om da. Hva sannsynligheten for at vi får en ener? En sjettedel, som altså 0,16. Så det så høyt da. Så det her en sjettedel, som lik 0,1666, tror jeg det. 1,16, og så videre. Ok. Hva sannsynligheten for at gjennomsnittet da, her nå, blir en, av antall øyne blir en toer, også en sjettedel, og det blir en treer. Så det blir sånn som dette her. Med andre ord, det her bare helt flott, det uniformt. Men, så nå skal vi se på noe annet. Da ting vil endre seg litt. To, nå ser vi n lik 2. Det vil si to terninger. Og da det mange flere muligheter. Da slår vi opp alle sammen, og så regner vi ut gjennomsnittet. Da slår vi opp alle sammen her nå, på den siden der, for den der ekstremt viktig. Da ser vi her, og tegner opp igjen da, den der, gjennomsnittet av antall øyne, og i stedet av vektingen som den her har, p av x bar, lille x bar. Og den kan være, gjennomsnittet kan være 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Hvis gjennomsnittet, når vi skal ha to kast, hvis gjennomsnittet skal være 1, da betyr det at hvis vi skal gjennomsnitt sånn, så får vi 1 på den første og 1 på den andre, og så deler vi på 2, så blir det 1. Så det på en måte en måte å få en enere på, det at begge to enere. Så det bare en måte å få det på, og da kommer vi på en måte så høyt. Med andre ord, hva sannsynligheten for det der? P av x bar lik 1. Hvor mange muligheter har vi når vi har to terninger? Hva totalt utfallsrommet? Hvis du har to terninger, hvor mange muligheter har vi da? Hvor mange muligheter hvis du har en terning? Hvor mange muligheter er det vi har hvis du har en terning? Da kan vi få en ener, vi kan få en toer, vi kan få en treer, fireer, femmer og sekser. Hvor mange muligheter har vi? Seks. Yes. Seks muligheter. Hvor mange muligheter har vi hvis vi har to terninger? Seks ganger seks, som 36, ja. Så hvis vi tar da antall muligheter på antall gunstige. Antall gunstige på antall mulighet. For dette her en urnemodell, det tar bare en sjettedel, for det uniformt utfallsro. Hvor mange kombinasjoner, hvor mange mulige måter er det å få at snittet blir en ener. Mange muligheter er det? Det en bare, ja. Det bare, helt rett, det bare en mulighet å få at snittet blir en. Og det at begge blir enere. Og det ser vi her. Sånn. Og så tror jeg kanskje den panna der litt bedre, for den spister det. Det betyr der. Nei, det var ikke bedre i det hele tatt. Det var dårligere. Det bare en mulighet for den der. Det at begge enere. Ser vi på neste. Hva sannsynligheten for at snittet lik 1,5? Det fortsatt lik antall mulige, antall gunstige på antall mulige. Og hva mange muligheter kan vi ha for å få at snittet blir 1,5? Jo, snittet blir 1,5 hvis vi har en toer og en treer. Fordi at 2 pluss toer og enere, 2 pluss 1 er lik 1,5. Det er en måte å få det på, og 1 pluss 2 er lik 1,5. Enig? Så det to måter å få det her på, måte 1 og måte 2. At du først får en toer og så en ener, eller så en ener og så en toer. Så det to måter å få 1,5 på i snitt. Greit. Så kaster jeg terningene, det fortsatt to terninger bare. Så
Så tar jeg og regner ut sannsynligheten for at x bar lik 2. Og at snittet skal bli 2. Ja, hvor mange måter det å få det på? Jo, jeg kan få det at den første 1 pluss 3. Så det 2 pluss 2 og 3 pluss 1. Alle disse der har et snitt som da 2 blank. La oss se. Kjør på akkurat det. At. La oss ta den nederste, som 1 pluss 3. Alle da 2. Right? 2 pluss 2, alle, 2. Og 3 pluss 1, alle, lik 2. Enig? Så hvor mange måter det å få... Hvor mange måter det å få snittet 2 på? 1, 2, 3. For da ser vi at dette da snittet. X bar, lik X bar. Så gjennomsnittlig antall øyne her 1 pluss 3 halve, fordi at vi har 2 terninger. Deler vi på 2. Eller vi kan få at begge terningene 2 da, og 2 pluss 2 halve også 2. Så tar vi treeren. Ja, men det 4 mulige måter. Den der. 4 mulige måter. Så det betyr at det her var 3, 36. Tar en siste. X bar lik, la oss ta da, 2,5. Det lik antall gunstige på antall mulige. Og det 4 delt på 36. Og da ser dere tendensene. Og allerede nå så ser dere at de har bare 2 forsøk. Og jeg skal nå tegne ut en tilhørende vekt. Eller tilhører sannsynlighetsfordeling. Sans. Fordeling. Se her, folkens. Fra å gå til en helt flat kurve, som den der, når jeg bare har én terning, og bare ta snittet over 2, så blir det sånn. Veldig likt. Det jammen meg ikke langt unna, folkens. Se her da. Nå skal jeg prøve å trekke linja. Ser dere hva den her ligner på? Ja, hva tyngdepunktet? 3,5. Og hva halvbredden? Jo, det da den lengden der, som i dette tilfellet cirka 1 der, og så en halv der, cirka 1,5 her nå. Dette var bare fra 1 til 2. Se da, fra å gå fra flat, en sjettel, en sjettel, en sjettel, og så tar jeg bare snitt over 2 med 2 terninger i stedet for 1. Wow! En helt annen verden. Neste. Ja, nå tar jeg... Så her har vi 2 nå, så kan jeg plotte det sånn som dette her nå. Her har jeg plottet mer som et søylediagram, og da ser vi også her nå at den her, når jeg plottet den faktiske verdien, så ser dere at det her ja, nå ikke flink å tegne, ser jeg da. Skal prøve så godt jeg kan. Sånn. Oi, sånn. Da ser du at dette ganske bare etter 2. Så tar vi neste. Skal vi prøve på 3? Nei, vi prøver på 8. Nå prøver vi å ta 8 terninger på den her. Og så regner vi ut snittet. Vi tar altså x bar, som lik x1 pluss x2 pluss bam, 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 opp til x8 delt på 8. Og da tar jeg og plotter p av x bar lik x bar, og tar snittet over det der av antall øyne, som funksjon av x bar. Så jeg tar vektinga til snittet. Og jeg tar 8 terninger og snittet over dem 8. Og hva blir vektfordelinga da? Dette, folkens, ikke så langt unna sannheten, altså. Og så langt unna en normalfordeling. Og da spør jeg spørsmålet. Hva tyngdepunktet? E av x bar. Hva det? Jeg skal se tallet. Jeg vil ha tall. Skal vi regne på det etterpå, men jeg har lyst til å tallet nå bare ved å stirre på grafen. En som ser hva gjennom, for best guess, tyngdepunktet til snittet. 3,5, ja. Bra. 3,5. Det ser vi. Men så her da, folkens. Der, sigmaen der, den har blitt smalere.
Så tyngdepunktet tydeligvis det samme, men sigma har blitt litt mindre når vi gikk fra 2 til 8. Så den her tyngdepunktet ser vi, fortsatt av x bar fortsatt lik 3,5. Også når vi bare har 2. Men du ser at her hadde et ganske stor sigma, så den der lik stor da, her nå. Fordi at vi har tross alt bare 2 terninger, så det ikke så mange vi tar gjennomsnitt over da. Men så når vi tar 8 terninger, så ser vi at denne halvbredden her, altså sigmaen, smalere. Ok, la oss gjøre en ting til. La oss ta 16. Og da ser vi at det fortsatt sånn at det jeg vil ha nå vektfordelingen til gjennomsnittet som funksjon av antall egnet. Og da ser vi at snittet kan fortsatt være fra 1 til 6. Da. Det alt, snittet må jo ligge der et eller annet sted. Og da ser vi det at den her veldig nære en normalfordeling. Og hva tyngdepunktet her da av x bar i dette tilfellet, jeg vil ha tall, fortsatt 3,5, selv om vi nå har 16 stykker. Men hva kan du nå si om halvbredden? Den har blitt enda mindre. Så sigma har blitt enda mindre. Hva er det her ser ut til? Hva er foreløpig konklusjon? Foreløpig konklusjon. Foreløpig konklusjon. 1. Hva kan du si om tyngdepunktet? Endrer det seg når vi endrer antall terninger, ja eller nei? Nei. Tyngdepunktet, best guess, forventningsverdien, av snittet, lik 3,5, uavhengig, uansett valgavgang, uansett antall terninger. Så det 3,5 her, snittet, når her har vi bare 2 terninger, og det jammen med om vi regner ut her, så det også, når det bare 1 terning, så også snittet 3,5. Det det samme. Men, konklusjon 2, sigma blir mindre når m øker. Det det vi ser. Dette sentralgrenseteoremet, uten å gjøre noe som helst matematikk. Og så skal vi samle alle sammen på ett brett, så hvis alle slår opp på side 239, der vil jeg at dere skal slå opp nå, på side 239, ser vi på den litt sammen, og da ser du, når vi har n lik 1, så det flatt. En sjettedel, en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel. Og det vi ser på nå i vektinga til snittet. Vi tar gjennomsnittet av antall løgne. Så gjør vi bare 2 terninger her nå, og så har vi n lik 2. Og da ser vi går... Se den store forskjellen da. Dette synes jeg helt sjokkerende da. Fra å være helt flatt, så går du bare fra 1 til 2 terninger, så puff, så du kjempenære en normalfordeling allerede etter 2. For ikke å snakke om etter 8 terninger, ta snittet over 8 terninger, for ikke å snakke om 16. Men se her da, folkens. Skal jeg ta her nå. Tyngdepunkt. Tyngdepunktet her, 3,5. Tyngdepunktet her, 3,5. Tyngdepunktet her, 3,5. Tyngdepunktet her, 3,5. Man ser på den kjempelange halvbredden der, som blir mindre og mindre. Stor, mindre, liten. Med andre ord, jo flere eksperiment og flere terninger du snitter over, jo sikrere blir det. Det det dette betyr. Betyr. Jo flere terninger vi tar gjennomsnitt over, jo sikrere blir gjennomsnittet, for da blir usikkerheten sigma mindre. Jo flere forsøk, jo sikrere, eller jo mindre usikkerhet, da kan vi si. Jo mindre usikkerhet, desto mindre usikkerhet sigma. Da blir en smalere
och smalare. Med förutsättningen är alla slå upp nu på sida 240 blank, alla slå upp där. Med förutsättningen tärningarna är helt lika, alltså att utgångspunkten uniformt utfallsrum, alltså att de är lika stor om du vill, får vi träcka därifrån i urne. Så det är egentligen en urnemodell så det här så träcker vi. Så tärningarna eller här nu det är sex stycken då 1 2 3 4 5 6. Sånt 1 2 3 4 5 6. De måste vara lika stor. Och det här med oavhängig. Det är vi nödda att ha för att det är inte några trådar mellan tärningarna här nu. Eller kulorna i urnan. Och visst är det så har vi inte chans. Då blir det jättekomplicerat. Men dersom det är så utgångspunkten likt. Med andra ord, lika kula i urnan, ingen tråd eller ingen koppling och ingen avhängighet mellan tärningarna, då tyngdepunkten till snittet är det tyngdepunkten till varje enkelt som är 3,5. Mens variansen blir mindre og mindre. Også sannsynlighetsfordelingen til gjennomsnittet blir smalere og smalere, det vil si variansen eller standardavviket om du vil, av terningene blir mindre eller mindre. Her er det variansen. Men om vi sier det i termer av standardavviket sigma, eller variansen, det er to sider av samme sak. Det ene er bare kvadratrota av det andre. Da skal vi formulere to versjoner av sentralgrenseteoremet,